Velkommen til denne utforskningen av oromofolkets rike historie og pågående kamp. For å virkelig forstå deres kamp for frihet, må vi først undersøke de koloniale strukturene som har formet deres fortid og fortsetter å definere deres nåtid. Mens kolonialisme ofte forbindes med europeisk ekspansjon i Afrika og Asia, har den også eksistert i Etiopia i form av abyssinsk kolonialisme. Dette systemet med dominans har undertrykt oromoene og andre urfolk i over et århundre. Denne dokumentaren utforsker de historiske røttene til abyssinsk kolonialisme og dens varige innvirkning på oromonasjonen. Vi vil utforske de politiske, økonomiske, sosiale og psykologiske dimensjonene ved dette kolonistyret, og undersøke oromofolkets motstandskraft i deres jakt på selvbestemmelse. Ved å spore utviklingen av deres kamp, fra tidlige motstandsbevegelser til fremveksten av moderne nasjonalistiske bevegelser og det ungdomsledede Quiero-opprøret. Vi vil avdekke den utholdende ånden til et folk som er fast bestemt på å gjenvinne sin identitet og hevde sine rettigheter. Bli med oss når vi sporer fortiden, analyserer nåtiden og ser for oss en fremtid der rettferdighet og frihet er fullt ut realisert for oromonasjonen. Kolonialisme er når en mektig nasjon tar kontroll over et fremmed område og utnytter ressursene og menneskene der til sin egen fordel. Denne kontrollen kan ta forskjellige former, som direkte styring, økonomisk dominans og kulturell påtvunging. Prosessen innebærer ofte undertrykkelse og marginalisering av lokalbefolkningen, noe som fører til store forstyrrelser i stedegne kulturer, sosiale strukturer og økonomier. Historisk sett forbinder vi kolonialisme mest med europeiske makter som Storbritannia, Frankrike og Spania. Disse nasjonene utvidet sine imperier over Afrika, Asia og Amerika fra 1400-tallet til 1900-tallet. Disse koloniprosjektene var drevet av en blanding av økonomiske interesser, strategiske hensyn og en tro på kolonisatorenes kulturelle overlegenhet. Kolonialisme er imidlertid ikke begrenset til fortiden eller bare til europeiske makter. Moderne former for kolonialisme kan observeres i dagens stater, der dominerende grupper tvinger sin vilje på marginaliserte samfunn. Et eksempel på dette er abyssinisk kolonialisme i Etiopia. Vi skal se nærmere på hvordan abyssinisk kolonialisme har påtvunget uskrevne regler og politikk som marginaliserer urbefolkningen og opprettholder sosial og økonomisk ulikhet. Manuset er komplett, flyter godt og er sammenhengende. Det definerer kolonialisme effektivt, gir historisk kontekst og kobler tidligere praksis til moderne eksempler, med en logisk progresjon gjennom hele. For å virkelig forstå dybden av oromofolkets kamp, er det viktig å forstå de ulike formene og metodene for kolonialisme, sammen med de uskrevne reglene som styrte dem. Hver form og metode for kolonialisme har formet opplevelsene til koloniserte nasjoner på unike måter, ofte etter uskrevne retningslinjer. For det første, settlerkolonialisme innebærer å etablere permanente bosetninger og fortrenge den innfødte befolkningen. En uskreven regel var å hevde at landet var tomt eller ubrukt. Denne formen var utbredt i Amerika og Australia, og førte til at de innfødte kulturene og samfunnene nesten ble utryddet. For det andre, utnyttelseskolonialisme fokuserer på å utvinne ressurser uten betydelig bosetning. Den uskrevne regelen var å maksimere profitten samtidig som man minimerte investeringer i lokalbefolkningen. Denne metoden er sterkt avhengig av tvangsarbeid og ble spesielt observert i Kongo under belgisk styre. For det tredje, indre kolonialisme er en annen form, der en dominerende nasjonal eller politisk gruppe innenfor en region undertrykker andre grupper. Den uskrevne regelen var å opprettholde kontroll gjennom systematisk marginalisering. Dette er spesielt relevant for vår diskusjon om abyssinsk kolonialisme, hvor det abyssinske regimet annekterte sine naboland med makt og undertrykte nasjoner som Oromo, Sidama, Wolaita og mange andre. For det fjerde, ny kolonialisme representerer en mer moderne form for kontroll, der økonomisk og politisk dominans vedvarer selv etter formell uavhengighet. Den uskrevne regelen her er å opprettholde innflytelse gjennom økonomisk avhengighet.
Dette oppnås ofte gjennom multinasjonale selskaper og avhengighet av utenlandsk bistand, noe som sikrer at tidligere kolonier forblir økonomisk avhengige av sine tidligere kolonisatorer. Å forstå disse formene for kolonialisme og deres uskrevne regler hjelper oss å se det større bildet av hvordan dominans og utnyttelse har blitt systematisk håndhevet og formet de sosiopolitiske landskapene i de koloniserte regionene. Den varige arven etter kolonialismen er tydelig i det postkoloniale landskapet, ettersom koloniserte nasjoner fortsatt sliter med dens langsiktige konsekvenser. Uskrevne regler, ofte pålagt av kolonimaktene, har satt et varig preg på disse samfunnene. Politisk sett demonterte kolonistyret innfødte styringsstrukturer, noe som førte til svake nasjonalstater som arvet autoritære tradisjoner. Disse uskrevne reglene for styring har videreført ustabilitet. Økonomisk sett etterlot kolonial utnyttelse mange afrikanske nasjoner avhengige av ressursutvinning og globale markedssvingninger, noe som fremmet underutvikling og økonomisk sårbarhet. Den uskrevne regelen om økonomisk avhengighet hindrer fortsatt fremgang. Sosialt sett påtvang kolonisatorene sine språk, religioner og kulturelle normer, noe som førte til kulturell fremmedgjøring og erosjon av innfødt kunnskap. Disse uskrevne kulturelle reglene har dypt påvirket identitet og arv. Psykologisk sett ble kolonialiserte undersåtter ofte indoktrinert med mindreverdighetskomplekser og internaliserte rasistiske ideologier som devaluerte deres kulturer. Den uskrevne regelen om rasehierarki har hatt en varig psykologisk innvirkning. Virkningen av kolonialismen på koloniserte nasjoner er dyp og varig, inkludert tap av suverenitet. Tradisjonelle styringsstrukturer ble demontert og erstattet med fremmede systemer, som ofte ekskluderte innfødt deltagelse. Svake nasjonalstater, postkoloniale grenser ignorerte etnolingvistiske realiteter, noe som førte til ustabilitet og konflikt. Autoritær arv. Mange afrikanske nasjoner arvet undertrykkende koloniale administrative strukturer som fortsatte etter uavhengighet. Ressursutvinning. Afrikanske økonomier ble strukturert for å tjene europeisk industrialisering, med liten investering i lokal utvikling. Avhengighet av monokultur. Koloniserte økonomier ble tvunget inn i avhengighet av en enkelt avling eller ressurs, noe som gjorde dem sårbare for globale markedssvingninger. Underutvikling. Kolonialpolitikk hindret industrialisering og holdt Afrika avhengig av vestlige økonomier. Erosjon av innfødt kunnskap. Tradisjonell utdanning, medisin og styring ble devaluert og erstattet med europeiske modeller. Kulturell fremmedgjøring. Europeiske språk, religioner og livsstil ble påtvunget, noe som førte til identitetskriser. Etnolingvistiske konflikter. Kolonimaktene skapte kunstige skiller og hierarkier mellom grupper, noe som fremmet spenninger etter uavhengighet. Mindreverdighetskompleks. Koloniserte folk ble ofte utsatt for rasistiske ideologier som fremstilte dem som mindreverdige. Vestlig sentrert verdensbilde. Ideen om at fremskritt er definert av vestlige verdier fortsetter å forme postkoloniale utviklingsmodeller. For oromofolket har kolonialismen manifestert seg på en spesifikk og dyptgripende måte, gjennom kolonialismen videreført av abyssinske herskere, særlig fra slutten av 1800-tallet og fremover. Å forstå disse virkningene er avgjørende for å anerkjenne utfordringene oromofolket og andre koloniserte nasjoner står overfor i sin søken etter selvbestemmelse og frigjøring. Den neste delen vil gå dypere inn i oromofolkets spesifikke kamper og hvordan abyssinsk kolonialisme har formet deres kamp for frihet. Abyssinsk kolonialisme refererer til den systematiske undertrykkelsen og utnyttelsen av oromoene og andre grupper. Dette begynte på slutten av 1800-tallet med den brutale erobringen av Oromia av Menelik Ntuli, hjulpet av europeiske våpen og støtte. Oromoene ble utsatt for 1. Landekspropriasjon. Oromo-land ble beslaglagt og gitt til abyssinske nybyggere, noe som forstyrret tradisjonelle jordbrukspraksiser og levebrød. 2. Kulturell undertrykkelse. Afaan Oromo, oromoenes språk, ble forbudt,
og oromoenes religiøse praksiser ble undertrykt og erstattet med påtvunget amharisk og ortodoks kristendom. 3. Politisk marginalisering. Oromoene ble ekskludert fra styresett, og det tradisjonelle Gada-systemet ble undergravd av abessinske herskere. 4. Økonomisk utnyttelse. Oromias enorme naturressurser, som kaffe, gull og husdyr, ble utnyttet uten å gagne lokalbefolkningen. 5. Vold og undertrykkelse. Opprør og motstand ble møtt med brutal undertrykkelse, slik som massakrene i Anole og Shalanko. Den koloniale naturen til abessinsk styre fortsetter i dag, ettersom den etiopiske regjeringen fortsatt er fokusert på å opprettholde kontroll over Oromia og andre marginaliserte regioner. Selv om både europeisk og abessinsk kolonialisme deler likheter i sin undertrykkende og utnyttende natur, er de vesentlig forskjellige i sine metoder, omfang og innvirkning. Nedenfor er en utvidet sammenligning av 7 viktige forskjeller mellom de to kolonisystemene. 1. Geografisk omfang. Europeiske makter, som Storbritannia, Frankrike, Portugal, Belgia og Spania, utvidet sitt kolonistyre over store områder i Afrika, Asia og Amerika. Abessinsk kolonialisme var begrenset til Afrikas Horn, og okkuperte forskjellige nasjoner som Oromia, Sidama og Wolaita. 2. Rasialistisk begrunnelse. Europeiske kolonimakter støttet seg på vitenskapelig rasisme for å rettferdiggjøre hvit overlegenhet. Abessinske herskere rettferdiggjorde sin ekspansjon gjennom etnisk og religiøs overlegenhet. 3. Økonomisk mål. Europeisk kolonialisme fokuserte på utvinning av ressurser og globale handelsnettverk. Abessinsk kolonialisme var basert på landbeslagleggelse, tvangsarbeid og føydal utnyttelse. 4. Kulturell påvirkning. Europeiske makter påtvang sine språk, religioner og utdanningssystemer på de koloniserte. Abessinske herskere påtvang amharisk språk, ortodoks kristendom og abessinsk kultur. 5. Styresett. Europeiske makter tok i bruk forskjellige styringsmodeller basert på sine strategiske interesser. Abessinsk kolonistyre var preget av militær okkupasjon og sentralisert autoritær kontroll. 6. Kunnskaps- og teknologioverføring. Europeisk kolonialisme la til rette for kunnskaps- og teknologioverføring, om enn utnyttende. Abessinsk kolonialisme tilbød ingen slik kunnskapsoverføring, og bidro med ingenting annet enn militær dominans og beskatning. 7. Slutten på kolonialismen. De fleste europeiske koloniene fikk uavhengighet i det 20. århundre gjennom antikoloniale kamper. Abessinsk kolonistyre har ikke tatt slutt, med nasjoner som Oromia fortsatt under etiopisk dominans. Oppsummert, selv om både europeisk og abessinsk kolonialisme deler kjernetrekk ved dominans og utnyttelse, er deres metoder og innvirkning vesentlig forskjellige. Kampen mot abessinsk kolonialisme forblir uløst, noe som gjør det til et unikt tilfelle av et pågående kolonisystem i den moderne verden. Det oromiske folket har kjempet en langvarig kamp for frihet og søker selvbestemmelse, kulturell gjenoppliving og økonomisk uavhengighet fra abessinsk kolonial dominans. Denne kampen har utviklet seg gjennom flere faser, formet av motstand, politisk aktivisme og massemobilisering. Etter Menelik IIs erobring av Oromia på slutten av 1800-tallet, gjorde ulike oromiske regioner sporadisk motstand, men ble til slutt underkuet av de abessinske styrkenes overlegne ildkraft. Naftenya-Gabar-systemet tvang oromiske bønder til å tjene under abessinske nybyggere, noe som forstyrret oromiske sosiale strukturer og innførte et undertrykkende landbesittelsessystem. Til tross for den brutale undertrykkelsen fortsatte lokal motstand gjennom guerillakrigføring og kulturelle bevaringsarbeid. På 1960-tallet oppstod en nasjonalistisk bevegelse med intellektuelle og aktivister som begynte å artikulere oromisk identitet og kreve selvstyre. Mekatulama-foreningen, grunnlagt tidlig på 1960-tallet, spilte en avgjørende rolle i å mobilisere oromisk bevissthet og kjempe for det oromiske folkets sosioøkonomiske rettigheter. Imidlertid ble aktivitetene deres snart forbudt av det keiserlige regimet. Dannelsen av Oromo Liberation Front, OLF, i 1973
markerte formaliseringen av den oromiske frigjøringskampen. OLF formulerte en visjon for et uavhengig Oromia og engasjerte seg i væpnet kamp mot påfølgende etiopiske regimer. Til tross for hard undertrykkelse fra Derg-regimet 1974-1991, fikk oromisk nasjonalisme fotfeste gjennom hemmelig politisk organisering, spredning av oromisk språklig litteratur og militær motstand i landlige områder. Dergs fall i 1991 ga et vindu av muligheter for oromiske politiske aktører. Dergs kollaps i 1991 førte til dannelsen av den etiopiske folkets revolusjonære demokratiske front, EPRDF, en koalisjon som inkluderte Tigray People's Liberation Front, TPLF, som den dominerende kraften. OLF deltok i overgangsregjeringen, men kolliderte snart med EPRDF om politisk dominans og selvbestemmelsesrettigheter. I 1992 ble OLF tvunget i eksil etter militære konfrontasjoner, noe som førte til en periode med politisk marginalisering. Til tross for dette tilbakeslaget fortsatte oromisk politisk aktivisme gjennom både væpnet kamp og legal opposition. Opprettelsen av den oromiske regionale staten under Etiopias etnolingvistiske føderalisme ga en nominell anerkjennelse av oromisk identitet, men førte ikke til ekte selvstyre. Det regjerende EPRDF kontrollerte regional styring strengt, undertrykte dissens og opprettholdt de facto abessinsk dominans. Fra slutten av 1990-tallet til begynnelsen av 2010-tallet søkte ulike oromiske politiske partier som Oromo Federalist Democratic Movement, OFDM, og Oromo People's Congress, OPC, politisk rom innenfor Etiopias begrensede valgsystem. Systemisk undertrykkelse, valgfusk og massearrestasjoner av oromiske opposisjonsledere begrenset imidlertid meningsfull deltakelse. I denne perioden forble det oromiske folket politisk marginalisert, selv om kulturelle og språklige rettigheter så begrenset fremgang med spredningen av Afan, Oromo-medier og utdanningsinstitusjoner. Oromo-protestene i 2014-2018, anført av Kero, oromisk ungdomsbevegelse, markerte et betydelig skifte i kampen. Protestene, som opprinnelig ble utløst av Addis Ababa Masterplan, som truet med å fortrenge oromiske bønder, eskalerte raskt til en bredere bevegelse mot politisk undertrykkelse og økonomisk marginalisering. Ved å mobilisere millioner over hele Oromia, presset protestene den etiopiske regjeringen, noe som førte til statsminister Haile Mariam Desalegns avgang i 2018. Abiy Ahmeds maktovertakelse, en oromo av arv, ble opprinnelig sett på som en seier for den oromiske kampen. Hans periode har imidlertid vært preget av en konsolidering av makt, hardhendt behandling av oromiske politiske organisasjoner og undertrykkelse av dissens. Den fortsatte fengslingen av oromiske opposisjonsledere, militære kampanjer i Oromia og demonteringen av føderalistiske strukturer har fått mange til å se på hans lederskap som et svik mot oromiske ambisjoner. I dag forblir den oromiske kampen uløst med pågående politisk og væpnet motstand mot sentralregjeringen. Bevegelsen fortsetter å utvikle seg, tilpasser seg nye politiske realiteter, samtidig som den opprettholder sine kjernekrav om selvbestemmelse, rettferdighet og en slutt på abessinsk dominans. Til tross for fortsatt undertrykkelse har Oromo-kampen oppnådd betydelige gevinster, som former det sosiopolitiske og kulturelle landskapet i Etiopia og utover. Disse prestasjonene representerer Oromo-folkets motstandskraft i deres søken etter selvbestemmelse, rettferdighet og likestilling. En av de viktigste seirene i Oromo-kampen har vært gjenopplivingen og anerkjennelsen av Oromo-identiteten. Afan Oromo, som en gang var forbudt i offisiell bruk, er nå anerkjent som et av Etiopias arbeidsspråk. Det har blitt tatt i bruk som det offisielle språket i Oromia, og brukes i økende grad i myndigheter, media og utdanning. I tillegg har Oromo-kulturelle institusjoner, tradisjoner og feiringer blitt gjenopplivet, noe som forsterker en sterk følelse av identitet. Den årlige Ireecha-festivalen, som historisk sett har blitt undertrykt, har gjenvunnet sin fremtredende plass og tiltrekker seg millioner av deltagere. Oromo-musikk, litteratur og mediehus har blomstret, noe som ytterligere sementerer den kulturelle renessansen til Oromo-nasjonen. Oromo-kampen har også gjort betydelige politiske fremskritt, spesielt gjennom grasrotmobilisering.
Kero-bevegelsen, som hovedsakelig består av Oromo-ungdom, spilte en sentral rolle i å demontere de forankrede politiske strukturene til EPRDF-regimet. Fra 2014 til 2018 tvang de vedvarende protestene organisert av Kero den etiopiske regjeringen til å gjennomføre store politiske reformer. Oromo-politiske partier har fått synlighet til tross for systematisk undertrykkelse. Selv om utfordringene vedvarer, har Oromo-kampen vist at folket i Oromia effektivt kan organisere seg, motstå og påvirke nasjonal politisk dynamikk. Oromo-saken har fått internasjonal oppmerksomhet, i stor grad takket være Oromo-diasporaen. Aktivister, akademikere og interessegrupper har spilt en avgjørende rolle i å øke bevisstheten om brudd på menneskerettighetene og den politiske marginaliseringen av Oromo-folket. Internasjonale menneskerettighetsorganisasjoner har dokumentert og rapportert om den etiopiske regjeringens undertrykkelse, noe som har ført til økt global gransking. Diaspora-samfunn har også med hell lobbyert utenlandske regjeringer og internasjonale organisasjoner for å anerkjenne og adressere Oromo-folkets vanskelige situasjon. Oromo-forkjempelse har ført til diskusjoner i organer som FN, den amerikanske kongressen og Europaparlamentet, noe som gjør kampen mer synlig på den globale scenen. Økonomiske fremskritt har vært en annen viktig gevinst i Oromo-kampen. I løpet av de siste 10 årene har Oromo-bedrifter, kooperativer og finansinstitusjoner dukket opp, noe som bidrar til å redusere avhengigheten av den etiopiske staten. Etableringen av finansinstitusjoner som Cooperative Bank of Oromia og Oromia International Bank har gitt økonomiske muligheter for Oromo-gründere og samfunn. Veksten i handel og næringsliv i Oromia har også bidratt til den økonomiske myndiggjøringen av Oromo-folket. Fremskritt innen landbruk og investeringer i lokal industri har styrket økonomisk selvforsyning. Til tross for pågående strukturelle utfordringer, signaliserer denne utviklingen et skritt mot større økonomisk uavhengighet for Oromo-nasjonen. Mens kampen for selvbestemmelse og rettferdighet fortsetter, har Oromo-bevegelsen oppnådd betydelige gevinster innen kulturell gjenoppliving, politisk mobilisering, internasjonal anerkjennelse og økonomisk myndiggjøring. Disse prestasjonene demonstrerer Oromo-folkets motstandskraft og besluttsomhet i å gjenvinne sine rettigheter og forme sin fremtid. Kampen for full politisk og økonomisk autonomi fortsetter imidlertid og krever fortsatt årvåkenhet, organisering og forkjempelse. Til tross for betydelige fremskritt møter Oromo-folket fortsatt en rekke utfordringer i sin kamp for frihet, selvbestemmelse og rettferdighet. Disse utfordringene stammer fra systematisk politisk undertrykkelse, økonomisk utnyttelse, statlig vold og interne splittelser. Den etiopiske staten undertrykker systematisk Oromo-folkets politiske deltagelse. Oromo-ledere og aktivister blir ofte arrestert, fengslet eller drept under falske anklager. Politiske organisasjoner som kjemper for Oromo-folkets selvbestemmelse møter konstant motstand. Valg i Etiopia er fortsatt ikke frie og rettferdige, og Oromo-partier blir systematisk satt på sidelinjen. Utbredt sensur og overvåking av aktivister svekker Oromo-folkets mulighet til å uttrykke sine krav. Den etiopiske regjeringen bruker militærmakt for å undertrykke Oromo-motstand, spesielt på landsbygda i Oromia. Det er mange rapporter om utenomrettslige drap, tvungne forsvinninger og voldelige angrep på fredelige protester. Militæroperasjoner rettet mot Oromo-samfunn har ført til at tusenvis er fordrevet. Oromia, den største og mest ressursrike regionen i Etiopia, er fortsatt økonomisk marginalisert. Til tross for sine enorme ressurser, går fordelene hovedsakelig til den etiopiske staten og utenlandske selskaper. Landran av regjeringsstøttede investorer har fordrevet utallige Oromo-bønder. Det etiopiske regimet har lenge utnyttet splittelser innenfor den oromoiske nasjonalistbevegelsen. Forskjeller i ideologi og strategi har skapt fragmentering, noe som reduserer bevegelsens effektivitet. Den etiopiske staten utøver betydelig kontroll over mediefortellinger og bringer uavhengige Oromo-stemmer til taushet. Oromo-medier står overfor sensur, nedstengninger og målrettede angrep på journalister. Internettblokkeringer og kommunikasjonsbegrensninger hindrer spredning av informasjon om statlig vold.
Statlig kontrollerte medier fremstiller Oromo-krav som ekstremistiske trusler, noe som gir næring til desinformasjonskampanjer. Disse utfordringene understreker den inngrodde naturen til Etiopias koloniale arv over Oromia. Å overvinne disse utfordringene krever vedvarende motstand, strategisk enhet og fortsatt internasjonalt arbeid. Kampen for oromoenes frihet fortsetter, og flere strategier må forfølges for å oppnå full suverenitet, økonomisk uavhengighet og kulturell gjenoppliving. En godt koordinert og mangesidig tilnærming er nødvendig for å demontere strukturene til abyssinsk kolonialisme og bane vei for en selvbestemt fremtid for oromofolket. Et av de mest presserende behovene for oromokampen er å styrke den politiske enheten blant nasjonalistiske krefter. Å bygge en samlet front som omfavner ulike tilnærminger til selvbestemmelse, inkludert væpnet motstand, diplomati og valgdeltakelse, er avgjørende. Økonomisk uavhengighet er viktig for å bryte lenkene til kolonial dominans. Oromia er velsignet med enorme naturressurser, men fordelene med disse ressursene har historisk sett gått til den etiopiske staten og utenlandske selskaper istedenfor til oromofolket. Å etablere og styrke oromo-eide finansinstitusjoner, kooperativer og industrier vil sikre at rikdommen som genereres i Oromia kommer folket til gode. Å utvikle bærekraftig landbrukspraksis, investere i teknologi og infrastruktur, og fremme handelsnettverk som prioriterer oromo-bedrifter, vil øke selvforsyningen. Bevaring og fremme av oromo-kultur og identitet er grunnleggende for å oppnå ekte suverenitet. Å utvide Afan Oromo utdanningsprogrammer, fra barneskoler til universiteter, vil sikre at fremtidige generasjoner blir utdannet i sitt morsmål og historie. Å gjenopplive Oromos kulturelle praksiser, inkludert Gada-systemet, Iresha-feiringer og urfolks konfliktløsningsmekanismer, vil styrke sosial samhørighet og forsterke nasjonal identitet. Å styrke grasrotbevegelser, spesielt Kiero-bevegelsen, er fortsatt viktig for å motstå etiopisk statsundertrykkelse. Oromo-ungdommen har demonstrert sin evne til å mobilisere millioner og påvirke politisk endring. Å styrke nettverkene deres, gi ressurser og utvikle strategier for vedvarende sivil ulydighet vil svekke den etiopiske statens grep om Oromia. Samarbeid med internasjonale institusjoner, som FN, Den afrikanske union og menneskerettighetsorganisasjonen er nødvendig for å bringe global oppmerksomhet til oromokampen. Å dokumentere og avsløre menneskerettighetsbrudd begått av den etiopiske staten vil øke det internasjonale presset for ansvarlighet og reform. Oromo-diasporaen spredt over forskjellige land på grunn av politisk forfølgelse og økonomiske vanskeligheter har blitt en viktig kraft i kampen for oromoenes frihet og rettferdighet. Selv om de er geografisk langt unna hjemlandet, er diasporaen fortsatt dypt engasjert i saken gjennom påvirkningsarbeid, diplomati, økonomiske bidrag og bevaring av kultur. Deres felles innsats forsterker stemmene til de undertrykte og opprettholder oromofolkets motstandskraft. En av de viktigste rollene til oromo-diasporaen er å øke den globale bevisstheten om undertrykkelsen av oromofolket. Gjennom organiserte demonstrasjoner, medieengasjement og lobbyvirksomhet retter de internasjonal oppmerksomhet mot problemer som statlig sponset vold og brudd på menneskerettighetene. Diaspora-baserte organisasjoner jobber utrettelig for å informere politikere og internasjonale organisasjoner om den pågående urettferdigheten i Oromia. Denne innsatsen bidrar til å presse innflytelsesrike regjeringer og globale institusjoner til å holde det etiopiske regimet ansvarlig. Videre engasjerer diasporaen seg aktivt i diplomatisk arbeid for å bygge allianser med andre undertrykte nasjoner og internasjonale aktører som er sympatiske med deres sak. Økonomiske bidrag fra Oromo-diasporaen spiller en sentral rolle i å opprettholde bevegelsen for frihet. Mange oromoer i utlandet sender penger hjem for å støtte familiene sine, men utover det finansierer de også politiske organisasjoner og humanitære initiativer. Denne økonomiske støtten gjør det mulig for aktivister på bakken å fortsette motstandsarbeidet. I tillegg til direkte økonomisk hjelp investerer diasporaen i samfunnsutviklingsprosjekter som fremmer økonomisk selvforsyning i Oromia.
Oromo-diasporaen spiller også en viktig rolle i å bevare og fremme oromokultur, språk og tradisjoner. Kulturell overlevelse er avgjørende for den bredere kampen for selvbestemmelse, da den fremmer en sterk følelse av identitet og enhet blant oromofolket. Gjennom organiseringen av Irecha-feiringer og språkopplæringsprogrammer sørger diasporaen for at yngre generasjoner forblir knyttet til sin arv. Oromo-medieplattformer fungerer som viktige verktøy for å motvirke feilinformasjon og gi en stemme til oromokampen. Oromo-intellektuelle i diasporaen spiller en avgjørende rolle i å forme den ideologiske og strategiske retningen for oromoenes kamp for frihet. Frie fra begrensningene som pålegges av undertrykkende regimer, har de frihet til å formulere ideer og bidra til politisk diskurs uten frykt for represalier. Deres forskning og akademiske arbeid gir verdifull innsikt i historisk urettferdighet og veier til selvbestemmelse. Gjennom akademiske publikasjoner og konferanser tilbyr de godt underbygde forslag om overgangsrettferdighet og demokratisk styring. Utover påvirkningsarbeid og økonomisk støtte deltar Oromo-diasporaen aktivt i å forestille seg og planlegge for et suverent Oromia. Intellektuelle og aktivister i diasporaen bidrar til politisk diskurs og strategisk planlegging som tar sikte på å oppnå langsiktige løsninger for oromofolket. Oppsummert er Oromo-diasporaen en uunnværlig kraft i kampen for frihet og suverenitet. Deres påvirkningsarbeid retter internasjonal oppmerksomhet mot oromofolkets vanskeligheter, deres økonomiske bidrag opprettholder motstandsarbeidet, og deres kulturbevarende initiativer styrker den nasjonale identiteten. Ved å utnytte sin kollektive innflytelse på tvers av grenser fortsetter Oromo-diasporaen å spille en viktig rolle i jakten på rettferdighet og varig frihet for Oromo-nasjonen. Den vedvarende kampen til det oromoiske folket er et bevis på deres motstandskraft mot kolonialisme og systematisk undertrykkelse. Abessinsk kolonistyre har lenge prøvd å undertrykke oromoisk identitet, utnytte deres ressurser og nekte dem selvbestemmelse. Men gjennom vedvarende motstand, fra tidlige opprør mot Menelik Tui til den moderne Quiero-bevegelsen, har oromoene kontinuerlig kjempet for å gjenvinne sine rettigheter og hevde sin politiske autonomi. Til tross for brutal undertrykkelse, politisk marginalisering og økonomisk utnyttelse, har oromoene oppnådd betydelig fremgang. Gjenopplivingen av Afan Oromo som et anerkjent språk og den økte synligheten til oromoiske politiske bevegelser er milepæler i denne lange kampen. Quiero-bevegelsen har vist kraften i organisert motstand, og har tvunget frem politiske endringer på høyeste nivå i den etiopiske regjeringen. Disse gevinstene er imidlertid fortsatt skjøre, ettersom den etiopiske staten fortsetter å bruke militærmakt og systematisk undertrykkelse for å opprettholde kontroll over Oromia. Veien til ekte oromoisk frigjøring krever vedvarende innsats på flere fronter. Politisk enhet blant oromoiske nasjonalistgrupper er avgjørende for å bygge en sterk og koordinert bevegelse. Rollen til den oromoiske diasporaen er fortsatt kritisk for å forsterke kampen på den internasjonale scenen. Gjennom påvirkningsarbeid og økonomiske bidrag fortsetter diasporaen å rette global oppmerksomhet mot det oromoiske folkets vanskelige situasjon. Til syvende og sist handler den oromoiske kampen om å gjenvinne verdighet, rettferdighet og selvbestemmelse. Selv om utfordringene vedvarer, sørger det oromoiske folkets urokkelige ånd for at deres reise mot frihet fortsetter. Takk for at dere så på. Hvis dere syntes denne videoen var nyttig, gi den en tommel opp. Og ikke glem å abonnere for mer lærerikt innhold om oromofolkets kamp, historie og kultur.